skal ikke printscreen her seriøs. Ja, hvor er det han? Jeg vet det. Ja, men det er ok, det blir irriterende. Det er så fint, så bare ikke ta de hele. Du suger. Det er så sur. Join en sånn her naps fra Ugesund, som liksom spiller mix uten vete. Det er jo helt fuck. Det gikk. Ja. Og så jeg Rico da, når William kom på naps. Det har kanskje skjedd deg. Ja, men det skal vi se, hadde du ikke gjort det, det hadde blitt så sykt. Det var ninja, det var dritt nice. Det er ikke apti. Ja, men det er ikke apti, det er APTI. For han er nigger. Det er folk som tror. En nigger som snakker. Får ikke headset for mye nå. Vi tar mikken litt vekk fra tid. Skal jeg... Han var jo med i samsatte her gang. Nei, han er jo ikke noe menneske. Han de var med for Karog. Han er Chris Varg, han er. Give me a chance.